President, i løpet av de siste årene så har det vært mye debatt om bruk av innleie og hvordan det påvirker det norske arbeidslivet. Spesielt så har byggebransjen fått mye oppmerksomhet, og representantforslaget det inngår i denne debatten. Konkret så går forslaget ut på å endre arbeidsmiljøloven. Loven åpner for at virksomheter som er bundet av tariffavtale kan inngå avtalen med det tillitsvalgte lokalt, om en tidsbegrenset innleie fra bemanningsforetak. Det mener jeg en positiv mulighet. Forslagsstillerne ønsker å begrense denne avtaleavgangen. Slik jeg forstår dette forslaget, så skal nå bare virksomheter som er bundet av landsomfattende tariffavtale kunne inngå en slik avtale, og bare dersom denne landsomfattende tariffavtalen åpner for det. Regjeringen er opptatt av å sikre et trygt og seriøst arbeidsliv, hvor faste ansettelser er hovedregelen. Dette er viktig både for den enkelte arbeidstaker, for å sikre en høy standard og kvalitet på produksjon av varer og tjenester. Samtidig så er det også behov for noe fleksibilitet med hensyn til midlertidige ansettelser og innleie av arbeidskraft. I dagens situasjon, med betydelig omstilling i norsk næringsliv, er behovet for fleksibilitet stor. Dette skal imidlertid ikke bryte med hovedregelen om fast ansettelse. Vi ser at bruken av innleie varierer mellom bransjer. Generelt så er ikke innslaget av innleie stort i arbeidsmarkedet. Mellom 1,5 og 2% av alle årsverk utføres av innleide fra bemanningsforetak, og det inkluderer også innleie fra utenlandske bemanningsforetak. Men det har vært en vekst i innleie av arbeidstakere fra bemanningsforetak i bygg- og anleggsbransjen de siste årene, som også bekreftes av ferske tall fra bemanningsbarometret til NHO Service. Både arbeidstaker- og arbeidsgiverorganisasjonene har gitt uttrykk for at bedrifter med faste ansettelser skal være hovedmodellen. Det er samtidig forståelig at virksomheter har behov for å supplere bemanningen når oppgaver skal løses i et marked med svingende oppdragsmengde. Men det er likevel ikke ønskelig at innleid arbeidskraft for eksempel skal utgjøre hoveddelen av arbeidsstyrken. Omfattende innleie kan også føre til ulike konkurransevilkår mellom virksomheter som bruker fast ansettelser og virksomheter som bruker innleide. Jeg har vært opptatt av å følge nøye med på denne utviklingen og praksis med ut- og innleie arbeidskraft og bruken av andre tilknytningsformer. Jeg har også vært opptatt av at dette må håndteres i god dialog med partene i arbeidslivet. Jeg mener at utviklingen nå tilsier at det er behov for tettere dialog med partene for å få ytterligere oversikt over hvordan innleie benyttes, ikke minst i de mest utsatte bransjene. Dette vil også kunne bidra til en samlet vurdering av hvordan reglene er å forstå og eventuelle endringsbehov. Jeg har derfor satt i gang et arbeid med partene i arbeidslivet nå for å gjennomgå aktuelle spørsmål som gjelder innleie av arbeidskraft. 31. januar i år sendte jeg en invitasjon til hovedorganisasjonene. I første omgang har jeg nå bedt partene om å foreslå prioriterte tema på innleieområdet som bør behandles. Dette arbeidet inngår også i regjeringens reviderte strategi mot arbeidslivskriminalitet, som vi la fram mandag denne uken. Så jeg er enig med komiteens flertall i at det ikke er hensiktsmessig å endre arbeidsmiljølovens paragraf 14-12 andre ledd, slik representantene har foreslått. Partene bør nå få mulighet til å selv peke på utfordringene, så skal vi se eventuelt hvilke løsninger vi kan foreslå. Takk, president. Det åpnes for replikkordskiftet. Første replikant er Dag Terje Andersen. President, jeg skal bare forsikre statsråden om at det ligger ikke noe i forslag om at det ikke skal være fleksibilitet med behov for i aktivitetsstopper og den type ting, å bruke vikarer og innleide arbeidskraft. Det er ikke det forslaget handler om. Forslaget handler om at det ikke skal kunne bli misbrukt, og derfor så bringer vi altså partene inn i forholdet, ikke bare arbeidstakersiden, men arbeidstaker- og arbeidsgiversiden, i det å godkjenne at innleie skal foregå. Og
Det her forslaget har mange sider. Vi vet allerede at det utvikler seg uheldig praksis rundt omkring. Det er ikke noen grunn til å undersøke det mer. Behovet for å rydde opp er tydelig, og det er egentlig bare for å få slått fast hva som er en tariffavtale, og hvem som er avtalepartnere. Men på dette området så er det altså sånn at regjeringen skal vente og se, og skyve og utrede. Og da er spørsmålet mitt, vil ikke statsråden kunne være trygg på at det blir opprettholdt adgang til innleie, men at seriøse parter på arbeidsgiver- og arbeidstakersiden får fullmakt til å godkjenne det, og på den måten kvalitetssikre seriøsiteten i innleie? Statsråd Hauglie. President, forslaget handler jo om på hvilket nivå man skal kunne inngå denne type avtaler. Min anbefaling til komiteen i mitt brev har vært at jeg vil anbefale at man lar det lokale få lov til å inngå denne type avtaler. Jeg mener jo at det er bra at den som vil merke konsekvensen av et vedtak også skal få lov til å inngå denne avtalen. Så jeg synes det er positivt. Men så er det som også representanter har vært innom, en del utviklingstrekk som er utfordrende i norsk arbeidsliv. Og det er jo også tverrpolitisk enige om at det er viktig å se på. Når jeg har sagt at jeg vil ønske å følge utviklingen, eller når jeg har sagt det, så har det vært fordi at jeg har jo respekt for trepartssamarbeidet. Når det er uenighet mellom arbeidsgiver og arbeidstakersiden på hva som er utfordringen, hva som er mulige løsninger, så må jeg legge begge hensyn til grunn. Men nå har jeg også sagt at vi er nødt til å se nærmere på dette, og derfor har jeg også bedt partene om å komme med innspill med det for øye, at vi skal kunne finne løsninger som ivaretar og løser det som er problemet, men samtidig sikrer det som vi alle ønsker å ha, nemlig nødvendig fleksibilitet. Ønsker Andersen en til? Andersen? Ja, president, som jeg allerede har uttrykk for, så synes jeg det er bra at når kravet blir intens nok fra opposisjon og fra den politiske debatten og fra arbeidsgiver og arbeidstakerorganisasjoner om at noe må gjøre, at statsråden setter i gang en utredning. Det er jo vår erfaring at på området sosial dumping må regjeringen drives fra skanse til skanse. Men jeg vil likevel stille spørsmålet når statsråden står her og sier at det er altså lokal, at det er bra at det blir gjort lokale avtaler. Ja, det kan det gjøre i tråd med nasjonale overenskomster, men mener statsråden det er bra hvis en person tiltar seg titlen tillitsmann og på det grunnlaget skriver en såkalt tariffavtale uten at det er dekkende for de som faktisk skal omfattes av regelverket? Statsråd Hauglie. Presidenten er jo arbeidstaker er definert i arbeidsmiljøloven, og tariffavtalen er definert i arbeidstvistloven. Spørsmålet her handler jo om hvilket nivå man skal kunne inngå avtaler om begrenset bruk av innleie. Jeg mener det er bra at det er den lokale bedriften som har muligheten til å kunne gjøre det. Og det mener man skal også fortsette med. Men samtidig, som også flere har vært inne på i dag, så er det også viktig å følge opp tilknytningsformene i arbeidslivet og se utviklingen av dem, konsekvensene av de ulike formene. Det gjør vi blant annet gjennom flere forskningsoppdrag. Og så er det i gang sett et arbeid med partene for å se på bruk av innleie, og særlig i de bransjene hvor dette er en utfordring. Bruk av innleie er stort sett ikke en utfordring for norsk arbeidsliv. Det brukes i svært liten grad. Det er stabilt over veldig mange år, men vi ser at det er særlig utfordrende i bygg og anlegg med stor bruk av innleie fra 2008 og fremover, blant annet som en følge av stor arbeidsinnvandring. Nå ser vi også at antall arbeidsinnvandrere går ned, flere reiser hjem, og bruken er ganske stabil. Men det er dette vi nå skal sette oss ned sammen med partene og se på. Det blir ikke lange utredningsoppdrag, men nå ber de å komme med konkret innspill, og så får vi se hvordan vi skal følge opp det. Andersen? President, vi kommer til å stå for den linjen at i Norge skal vi ha en veldig streng arbeidsmiljølov, og så skal vi ha veldig vide fullmakter til unntak fra loven fra det organiserte arbeidslivet. Det er den ordningen vi har hatt frem til nå, og det er den ordningen vi vil videreføre. Det som er problemet med situasjonen sånn som den er nå, er at den er mer gunstig for det uorganiserte arbeidslivet. Og den stimulerer altså ikke til det organiserte arbeidslivets posisjon, og det er det jeg lurer på om ikke statsråden ser det dilemma. At det faktisk er det uorganiserte og noen ganger useriøse deler av næringslivet som nå kan bruke dagens formulering, og at det er derfor vi trenger å endre på den.
Jo, jeg ser en utfordringer med det, og det nettopp derfor jeg også nå i 31. januar sendte et brev til alle hovedsammenslutningene med innspill til hvordan man skal løse akkurat det som handler om innleie. Fordi vi ser at det en utfordring, men så spørsmålet hvordan skal du klare å, eller spørsmålet hvordan du skal håndtere den delen med innleievirksomhet man ikke vil ha, uten at du samtidig ødelegger for den delen av innleievirksomheten som alle tror jeg ønsker at man skal ha. Og det den balansegangen som viktig at vi klarer å ivareta, og det det som jeg nå inviterer partene til å være med på. Og jeg helt sikker på at vi kommer til å komme frem til noen gode løsninger der, men partene har stått langt fra hverandre frem til nå. Men jeg håper på at vi kan se noen bevegelse, at man kan finne løsninger som ønskelige og som praktikable for alle partene. Neste replikant Per-Olof Lundteigen. President, saken gjelder paragraf 14-12 i arbeidsmiljøloven, og den gjelder ikke paragraf 14-12-1 som går på midlertidige ansettelser. Det en helt annen sak. Den gjelder 14-12-2, krav til fagorganisering. Spørsmålet mitt gjelder, hvilke krav stiller statsråden til en fagforening etter den lovteksten som i dag? Hvilken krav til aktivitet må det være i den fagforeningen? Og punkt 2. Statsråden forteller om at den innleide arbeidskraften i svært lite omfang, 1,5-2% av den totale arbeidsstyrken i Norge. Kan statsråden definere begrepet innleid arbeidskraft, og kan statsråden komme med kilden for de tala, president? Statsråd Haugli. President, ja, her var det mange spørsmål i ett. Ja, det riktig at antall midlertidige, altså omfang av midlertidige ansettelser mellom 1,5-2%. Det har vært relativt stabilt over tid. Vi har sett en noe økning det siste året, og hovedøkningen innenfor undervisning, helse og omsorg. Siste kvartalstallene for AKU-tallene viste at det en utflating. Og det AKU-tallet hvor man ser utviklingen i midlertidige ansettelser. Det som noe av utfordringen med AKU-tallet at man ser ikke hvilken lovhjemmel som ligger til grunn for den midlertidige ansettelsen. Men fra hva folk sier, så det mellom 1,5-2%. Og vi ser også det fra ulike, altså fra blant annet fra NHO Service sine rapporter, så det har vært ganske stabilt. I loven så har man enten fast eller midlertidig ansatt. Hovedregelen skal være fast. Regjeringen åpner for å gjøre det lettere å ansette midlertidig, men med også en begrensning i hvor lenge man kunne være midlertidig ansatt uten at man skulle få fast ansettelse. Så man åpnet opp noe, ja, men man hadde også en begrensning i lengde. Det be om å få det skriftlige kilden på 1,5-2%, spesielt når det blir referanse her til NHO Service, president. Mitt neste spørsmål det går på faste ansettelser. Jeg viste til brevet fra statsråd Solvik Olsen av 13.12.2016 til kontrollkomiteen, hvor det altså står som premiss fra det anbudskonkurranser som Nye Veier, som regjeringens flaggskip, om det sånn at det minimum 10% av kontrakten skal utføres av egne ansatte. Hvordan vil statsråden, president, si at det i tråd med at hoveddelen skal være faste ansatte i selskapet, president? Statsråd Haugli. President, det jo vanskelig for meg å kommentere anbudspapirene i Nye Veier, de har jeg ikke sett. Man har jo nå strammet inn reglene for offentlige anskaffelser. Flere viktige endringer for å blant annet hindre sosial dumping. Så vidt man blir kjent, så vel Nye Veier blant de som stiller krav om lønn mellom oppdrag. Noe som i så fall vil være en klar begrensning. Når det gjelder representanten stilte meg spørsmål i sitt første svar, som jeg ikke rakk å svare på, og som blant annet på definisjon på hva som arbeidstaker, og som jeg nevnte i mitt svar til representanten Andersen, så jo det definert i loven, på samme måte som at tariffavtalet definert i arbeidstvistloven. Jeg har ikke helt sånn present nå den absolutte definisjonen, men det definert i de lovene.